Hei, i dag skal jeg snakke litt om vitser, humor og fordommer. For det finnes faktisk en slags kobling der som vi skal komme tilbake til ganske snart. Først så skal jeg fortelle to vitser som jeg har funnet opp selv. Jeg vet ikke om det jeg som fant dem opp for første gang. Så i så fall så fant jeg opp vitsene på nytt. Men jeg har ikke hørt vitsene av noen andre og ikke lest vitsene. Jeg har ikke googlet dem sånn heller, for... Hvorfor skal jeg bruke tiden min på det? Når jeg kan bruke tiden min på å lage en videoblogg, jeg kan si at jeg som har laget vitsene selv. For første gang, selv om jeg aldri har sagt akkurat det. Men, i hvert fall, her er vitsene. Angående vitset, i går fortalte en vits. Det var faktisk ingen som lo. Unntatt navlelo. Ja, den, ja. Og vet dere hva det kalles når dere organiserer etter skjønn? Skjønnsorganisering. Ja. Og så skal vi over til dagens tema. Fordommer og vitser. Humor og fordommer. For du kan faktisk bli plassert i en skuff. Hvis du forteller feil vits. Og den vitsen som jeg har... Jeg vil ikke si at jeg har blitt plassert i en viss skuff, men... Ja. Dere skal få høre vitsen nå. Vet dere hva dere gjør etter å slikke den mykeste musen dere noen gang har slikket? Ikke? Lego tilbake til barnehagene. Da er... Takk. Det er alt for meg gitt. Ja. Og takk. Da jeg fortalte den til tre stykk i fjor. Så sa jeg bare noen. Og jeg skjønte at jeg har fortalt den til feil folk. Og så, jeg lo, navlelo, og, men, så fikk jeg vite, eller så fikk jeg høre av hun ene at hun, jeg husker ikke hva hun sa ordet, men poenget mitt er at da det var vitsa for pedofile, ok, så med andre ord så er jeg pedofil fordi jeg synes den vitsen var morsom. Det henger deg egentlig på grep. For liksom sånn, hvis du ler av vitsen, hva sa Hitler da han kom på en buss full av jøder? Full gass, eller nazi? Hæ? Eller hvis du... Hvis du digger leverpostei-boksdiktet, trenger du nødvendigvis å være så jævla glad i leverpostei. Du kan bare ha sansen for en kjekk kar, eller bare ha sansen for gode dikt. Altså... Hvis du liker motorsag-massakeren, betyr det, altså er du da automatisk med å støtte mord? Hvor henger, altså ja, det er litt sånn på, for å liksom dra det litt sånn ekstra langt, eller... Dem som kjenner meg, eller dem som rører, dem kjenner meg, for det er egentlig ingen som kjenner meg. Det er ikke engang jeg kjenner meg selv, men greia, jeg liker overhovedet ikke barn. Jeg vil da ikke, altså, jeg er den som unngår barn mest mulig, altså, da jeg gikk på der jeg bodde før, så bodde, da var det sånn, det var Snarveien, der var det en barneskole.
barneskole, barnehage, det var begge deler. Og der tenkte jeg, der prøvde jeg ofte å altså jeg gikk ofte om kveld, jeg gikk ofte ut på kveldssted for å slappe av og forbi barnehagen når det var barn der, liksom så. Jeg satser på at de fleste seriene mine er litt oppgående, som fortalte en vitsen til for et år siden, de er litt sånn nå holdt jeg på sin fordomsfullt selv, men nå skal jeg lage meg frokost. Det blir ikke noe lærepostei, fordi at jeg har ikke noe igjen lærepostei. Kan noen være så snill og sende meg lærepostei i posten? Ikke gjør det, vær så snill. Ikke gjør det. Men i hvert fall er også rebeløs. Så må dere huske alle sammen og abonner på kanalen min hvis dere ikke allerede har gjort det. Ups, jeg mistet armen min. Nå er det en mindre arm å abonner på min egen konto med. Fan.